Walking around, feeling free, thinking about what's happened to me from your life. Up till now, don't know where, don't know how. Lately I've come to realize that I can't see your eyes, so it's true. I'm so glad I feel it too. Nothing to hide. Hi, Lucas. 看一下挪威人圣诞节都吃什么呢？这个是猪肉，在烤箱里烤的，烤的皮很脆很脆的那种。还有香肠和肉饼。餐桌已经装饰好了，像国内过年一样，圣诞节也是装饰的话以红色为主。可爱的餐巾纸，爸爸，小圣诞老人，嗨！哇塞，有人搞的嗨呀！哇哦，哇哦，超多礼物的。看圣诞树下面都堆满了。嗯，树下面也有。啊，树后面也有啊，拍一下，哇，满满的，满满的，好多好多礼物。对啊，说爆了你那种。哪个有两位？我得有有这个的。克拉哥都要太累了，我忙啊，我忙个有这个的。Yeah. Fam. And to of of fam. 每家把准备好的礼物都放到圣诞树下面，然后一会儿吃完饭之后就开始拆礼物。哎，威廉哥哥的手机不能摔哦。Ser ut som en ulv. Må du ro ned litt. Ok. Jeg har spist det som en lady. En dame. Er det sånn gyr oppover her? Nei, det vet jeg ikke. Se
Olivia! Olivia! Han lå jo. Jeg trodde jo kanskje at det var å se går det bra med deg. Han lød meg. Vet du hvor det er? Er det plass der? Heia, heia! Olivia. Bestefar, han sa det ble ikke noe pakke før i morgen. Nei! Ja. Hitt, hitt, hitt. Jeg søker nissen. Nissen på 17. Vær så god, nissen. Ja, takk. Da var det julenissen. Kan man få en liten bitte? Jeg koser meg. Ja. Ja. Takk, julenissen. Vi tar 17. Ja. God jul. God jul! Nissen, kom! Han skal kos! Må videre. Må videre, ja! Spring og gi nissen en kos. Hva gjør det? Kvalt. Er det kvalt? Åh! Koselig! Skal du ha fått den nissen? Skal du ha fått den nissen? Kom hit da! Oi! Oi! Var det? Den var fin! Se hva jeg kan! Også en genser! Hvem var det? For noen! Har nissen vært her? Hvem var du? Har nissen vært her? Ja. Hvem var den? Jeg har vært på do her. Hvem var du på do? Hva var du på nissen var her? Stakkars best var ikke det å se nissen.
was the night before Christmas. I was closing down for business in my little prison shop. When the bell on the door jingled once more. Bye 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 bye. Ska du ta med deg der Olivia fra mamma og pappa? Ska ta med deg Olivia? Hallo! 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 Hva? Skal du bare helle oppi her? Hva er det? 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 Det var til mamma og Emma. Den er til Lukas. Det er det jo. Oi! Det er helt mye kultur med det. Nei! Nei! Kjøttig! Det er jo det! Hei! Det er jo kjøttig! Det er jo kjøttig! Det ble litt sent. Er du fornøyd? Hurra! Hurra! Hey, hey, hey! Merry Christmas! Ja, har du fått en grense? Se! Veldig fint! Det er jo under der da. 40%. Oi, har du også fått en sånn en? Mye gulere. Du har fått en grønn en. Skal du få en grønn en? Jeg kan hente på den. Der vil jeg. Det er jo ikke sånn. Det er bare litt sånn lakrismak. Tar jeg den? Du kan smake. Bare ta litt. Tradisjonell juledrink i Norge. Jeg blir kvalm. Hvor mange pakker er det igjen? Hva er det? Oi! Helgelandsbua. Det var veldig fint. Det var fint. Hva er det du har fått, Vanja? Jeg har fått veske. Veske, ja. Oi. Ha fint. Og 5000 dollar i. Fikk ikke det! En gang til, Vanja. Det er første gang jeg har sett på mine 46 år. Jeg kysser til, da. Men... Ja, ja, ja. Oh, yeah! Oh. Ja, jeg fikk det! Oh, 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 yeah, yeah! Det er i hvert fall 40, ja. Åh, oh, det er så mange av de andre andre. Det er til deg. Ja. Det er natt det. Hva er det tiden jeg har prøvd å se på? Jeg vet ikke hva de sier, de små store. Er det på hånd? Ja, det er. Det er den veldig små. Ja, det er sikkert. Det er større enn fotball. Det er bra. Jeg tror det var noe som jeg kjenner til det. Det er litt
Kom igjen. Det var en masse tejp. Det er herten over. Hva skal du ha fått? Du pakket inn min gave i fjor i x antall dag. Oi, sånn. Kom hit, så vi mormor finne en pakke til deg nå. Jeg er en kolibri, jeg tror jeg må jo bøtte. Oi, jeg har fått en ny telefon. Det er tullet. Skal vi se, hva er det som står på den her? Det er Kimilian, bra. Hva er det? Hva er det? Oi, hei! Du har det bra, gavet. I told you so. Åh, så fin gave, se dere! Vi har jo stifekalender. Ja, det er artig. Hva er det for noe? Olivia sin hand. Åja. Fra barnehengen hennes. Jeg flekker fint på den her. Se hva du har fått! Med... Åja, det var egentlig litt kult. Jeg er veldig god på det. Jeg måtte også si det, jeg har tenkt meg eget på det, fordi jeg har en kjent sagt det, at når en mann av den ene klassen inn...